beskt og litt søtt og det smaker glede og ære. Ja, ja, Jonas, jeg tror at vi dropper det der. Dette kan vi virkelig ikke gjøre. Jeg tenker at vi følger det vanlige systemet, og så får vi en konvolutt og så This is bullshit, man. I'm the real winner. I'm the real winner. Jeg ble litt villig, Nikkelsen.